了。咋的？啊！野外来，那不要了。那这边呢？这边呢，来一些那个 Minecraft building tutorials 不啊，干嘛？这玩意儿嘛，比个虚是东西。嗯。Jeg gidder ikke å lage Fortnite, det umulig. Det bare å støtte folk. Altså, det er ikke mulig lenger. Du, jeg døde i stad, men han er really. Vi spilte arena. Du, vi spilte cup. Vet du hva skjedde der? Blir drept av to heavy snappers, to RP'er og to miniguns hadde de. Sprayet oss. Vi hadde ikke... Åh. Du, Unreal, han klikket, han slo keyboardet sitt, han mistet av lys og hele pakka. Nei, jeg er gær. Så kommer så bra faren din, han klikker på den. Jo. Det er helt sjukt. Uff. Altså, det er ikke mulig. Ja, men... Altså, det er bare å sette folk som spiller nå. Gå ikke an. Uff. Går det bra, eller? Nei, vel. Så bare... Ha ha ha.